God morgen! Nå har vi bare to dager igjen av reisen. Nå forlater vi alpakkafarmen og reiser enda lengre sør mot Cape Town. Vi har to campinger igjen før jeg setter meg på flyet og reiser hjem. La oss gjøre det meste ut av dagen. Vi har kommet helt, helt sør i Afrika. Her skal vi bo i natt, og det er jo et utrolig landskap. Det er altså så fin farge på det vannet der ute. Himmelen er klar som bare det. Det som er trist er at om en og en halv dag sitter jeg på flyet hjem til Norge, men det er virkelig bare å ta tak i de her dagene og nyte alt man kan få med seg. Men du, er det der Antarktis? Nei, for jeg så på kartet, og det er jo ingenting imellom her. Men vi sier det. Da har vi sett Antarktis. Stenen bak meg, den definerer skillet mellom Atlanterhavet og det Indiske hav, og vi har i prinsipp kommet så langt syd vi kan komme. Jeg har kommet frem til min aller siste hele dag her i Afrika, og nå er vi ute ved kysten. Været har blitt dårlig. Vi skal ut og jakte hai. Vi skal ut i en liten båt og senke oss ned i et bur og gå under vannet og se etter hai. La oss ha en siste bra dag her i Afrika for denne gangen. God lykke, Magne. Takker. Jeg håper vi ses flere ganger. Om ikke, du vet jo ikke hva jeg skal gjøre. När någon utav oss kommer att bli uppäten av en vit haj. Det ska bli spännande. Och frågan är, vem är det? Det var inte hajer, det låter ens. Vi har försökt alla möjligheter liksom att boka om på något sätt så vi kan liksom swappa. Men det finns inga chanser till det. Så tyvärr så får vi ställa in hela grejen. Ja. Le glad ändå. Men tänk, så är allt precis som det ska. Tänk, så hade vi åkt ut och blivit hajmat på riktigt. Så det här kanske är skitbra. Då blev det inställt. Här i Afrika så har detta här regnat som väldigt dålig väder, så det är uttryckt att gå ut på havet för att det är 3 droppar regn i luften. Men i Afrika är detta här dålig väder, så då går vi inte ut idag allikevel. Men då slapp vi att riskera livet på det. Synd. Men haiene blir vel fortsatt i havet, så kanskje man kan gjøre det her en gang igjen i fremtiden, hvem vet. Vel, det er ikke alltid sånn ting går som planlagt når man er ute og reiser som man gjør, men så lenge man har en negligé, så er alt i orden. Färgkombinationen er fantastisk. Rosa og så beisbrunt. Eftersom det ikke ble noe haidykk i dag, så har vi brukt nå cirka 3 timer i en by som heter Hermanus. Nå er vi på vei mot Cape Town over aller siste camping, og her på veien så er det pingviner, og det kryr av dem. Han vil egentlig ha rødvin, det eneste han fikk nå, det var en pingvin. Så kan det gå.
jeg har kommet til min siste camping. I morgen setter jeg kursen hjem mot Oslo. Nå har vi tømt begge bussene. Vi vasker dem, tar ut all bagasje. Jeg skal være med til Cape Point i morgen, så setter jeg meg en taxi og reiser rett til flyplassen. Og så er det hjem fra sol og varme til sludd og snø. Men hvilket eventyr vi har hatt! Siste morgen med gjengen. Lyset er helt magisk. Cape Point synes der borte. Vi skal kjøre ut dit nå. Jeg skal komme meg dit, ta de bildene jeg skal ta, hive meg inn i en taxi, dra til flyplassen. Om 6,5 timer så går mitt fly. Så har jeg altså nådd målet på reisen, Cape Town og Kapp det gode håp. Jeg har allerede sagt farvel til gruppen, og nå skal jeg bare ta noen raske bilder her oppe før jeg tar og finner en taxi og kommer meg til flyplassen. Jeg har reist ganske mye etter hvert i mitt liv, men dette her har vært absolutt den beste reisen jeg noen gang har gjort. 53 personer har sovet og bodd tett på hverandre i over en måned, og nå er det slutt. Jeg kjenner allerede en sånn tomrom i kroppen, og det skal bli rart å komme hjem og se det vanlige liv. Men wow, for en opplevelse. Tusen takk for at du har fulgt min reise her nede i Afrika. Om du har likt det du har sett, del det gjerne, trykk på abonner-knappen, og følg med meg gjerne videre på nye reiser i fremtiden. Men nå, tusen takk for at du så på det her. Vi ses igjen. Ha det bra. Takk for nå. Ha det bra, Magne. Toppen. Ha det så bra. Takk skal du ha, Magne. Takk for nå. Lykke til. Vi ses. Hei på deg. Hei da. Tenk om ikke hun synes det gøy at jeg her. Tenk om jeg... Tenk om det dårlig stemning, liksom. Hva? Kjærlig da. Forlåt. Och vi har en månad kvar! Nu ska vi ut i mörkret och titta på djuren. Wow! Så kommer vi! Fullmånen lyser over meg. Jeg tror jeg aldri har vært så varm før i hele mitt liv. Allas wow-faktor. Glädje. Lycka.
Wow. Här har vi min nya bakgrundsbild på telefonen. Och nu är det nästa stopp. Och då ska vi faktiskt ha och dricka lite whisky innan vi tar en annan vända. Tusen tack för att ni har följt min resa här i Afrika. Det har varit ett otroligt äventyr. Följ mig gärna vidare, abonnera på min kanal och så ses vi på en ny resa, ett nytt ställe i världen. Tusen tack för nu. Ha det fint.